Har dere hørt om odelsgutten som ikke hadde tid til å jobbe på gården? Og studenten som ikke hadde tid til å studere? Vel, nå skal dere få treffe han. Navnet er Ivar Gafset, og grunnen til hans tidsnød er selvfølgelig musikken. Til daglig jobber han ved Trøndelag Teater som komponist, arrangør og musiker. Han Ivar trives godt med rockemusikken og har spilt i gruppa Difference, som skulle være velkjent. Den søte unge dama som skal synge hans bidrag heter Berit Nyheim. Tekst Jon Petter Westerlund. Arrangement Ivar Gafset og Bjørn Nesjø. Trøndere, kryss fingrene, for nå kommer hun Berit og han Ivar med rock'n'roll. Kroppen